ligger uten å være borte her ifra. Nå så. Gassbruk. Ferdig. Neste. Hopp på begge beina til side. Hopp på begge beina til side. Og der er det fint å bevege seg så man begynner å lære veldig enkelt. Hopp over i isen og så stikk til side så fort du kan. Den ene speilet i hvert fall, førskive. Når dere er vant til, så prøv å ha skulderbredde. Ikke alt for bred, vi er ikke helt sammen for gang. Skulderbredde. Veldig bra. Neste. Så fort som mulig starter fra siden her. Mellom avisene. Tatt og stek. Og så rolig går det igjen fint. Så er det igjen, sånn at det legger seg, og så rolig går det igjen. Så litt for den her. Og så runder du ut av den andre veien. Tempoveksling. Og veldig rolig. Og da fikk jeg det tempoet. Da må jeg se litt annet. Ok, veldig hyggelig. Skal vi ta. Det er lyset av en sånn strepp. Hvor er det? Nei, litt. Det er klart, det er så mange lyset. Ok, begynn å loppe rundt her, uten å trampe og lyset om. Og ikke kolde det med hverandre. Da er det en runde på lisa som er nærmest. Ok, og her er en hel runde. Her må du oppe, og så gå til neste sjef hvor det er mest, hvor det er mindre folk. Og så ha en runde rundt Jørgen. Sånn, ja. Bra. Se hvor det er mindre folk, så da beveger vi. Ok, kjempebra. Neste. Tre her fløte. Hvor? Digge. Så etter min signal skal dere ha to berøringer på to nærmeste aviser. Pang, pang. Pang, pang. Hvor som helst. Ok? Rolig som Jørgen. To touch. Bang! Bang! Ikke kolde det. Ikke slå tre med en eller annen. Kom igjen. Ja. Brøyt. Skal ta tre nå. En, to, tre. Vi har fått litt av viser i dag. Skulle ha litt mer. Så da blir det litt tøst nå. En, to, tre. Ja. Ok, Jørge. Siste oppgave er fire. Skal vi ha fire? Nå, nå. En, to, tre, fire. Ok. Sånn trener man retningsendringer. Og så må det bli
qa i vuta, ose shega se një frjumbe, që të kje skallë në të rëndë. Qemë të pra, së në pike pra se, skallë fali të ndrejnë, asë i talë, tu, da tu stike, shkjo s'to po e në visë. Si e ti, da ti stike, e më s'to po e në visë. Lëpë, si s'te pare, shkjo ha premje, tu pjushet. Por ti.
lägga mig i 5-6 sekunder. Japp. Bra. Här. Kom igen. Pang. Tillbaka. Bra. Så din höga kan stå hur som helst och kan bli ett kvart. Så långt. Okej. Ska ha lite passningar kanske köpt. 3 och 3 tog bara, kom igen. Väldigt köpt i 3 minuter. En trio här. En trio här, en trio där, en trio där. Och så går det okej, eller längre bort. Okej, vi går. Går jag då här till den här? Yes. Där kör jag. Kör jag på att lägga på mål. Här. Kämpa väggen så är det bak. Kort passning, vänstra hand. Gör jag här. 4 passningar skjuter. Kom igen. Så fort som du är, stopp. Bra stopp när du tar emot ballen. Stopp och lägga på mål. Hello! Stop! Freeze! Yes! Fish! Stop! Get up my ball! Stop my ball! Jörgen! Stop my ball! Yes! Then that is not good! Now that you see foot of him, I don't want, huh? I hear the ring! That's best! Hallå! Har du en blå linje? Det som är i mitten jobbar på blå streken. Ganska enkelt. Kör jag får ballen. Så loppar jag på blå streken när jag får ballen. Så ska jag ha bevegelse i samma rättning hur jag får ballen fra. 1, 2, 3, spela ball. Hvis du ikke har spillet med nærmeste hand, så spiller kjapp støttpassning til kameraten. Så igjen tilbake her. Der beveger seg hit, derimot. Og så kjapp som mulig spiller ball. Og det vil si at du spiller ball litt bakover. Kanskje til siden, så dere som to som står med ballen der, kan ta 1 meter tilbake, eller 1-2 meter fram. Og du giver tid å ha ulike retninger hvor du spiller ball. De passningene som går rett frem er god for å varme opp armen. Resten av den der har noen mulige tidninger i kampen. Kom igjen. 4 passninger. Nei. Samme retning. Tilbake. Rett frem på blåstreken. Der foran. Og så fort som mulig skifter retning. Mina, du kan ta litt forskjellig av det. Där ja, bra. Ringa tillbaka. Bra. Så ja, bra. Jag har tog med en stöt här. Yes. Och så skift retning. Tina passning till bilden. Nok. Jobba hardt med beina, så det er litt belastning. Ja, står dere der. Så kommer rett mot spilleren. Vi kan tenke at vi spiller med ringen spilleren. Og så har vi første bevegelse. Venstre høyre. Enkelt. Rett mot hand. Venstre høyre, så slipper ball. Slipper ball med venstre fanget uten å skje på spilleren. Skje på tribunen helst. Eller mot veggen mot mål. Men ikke se på den spilleren der.
Sto på hver side, samme her. Ganske rolig. Der du beveger sånn, så slipper du av. Pust. Litt skarp med handen. Kom igjen. Mått. Løp mot hand. Venstre hand opp. Løp rett mot. Venstre hand. Bare vanlig og fint. Har du glemt? Yes. Sist. Fire gang. Kom igjen. Bra liv. Yes. Perfekt. Har du fire gang siste? Hva er neste mann? Her, her. Her, ja. Kappen på vekking.
enkle saker. Neste kjører jeg overslagsfinte, og det kan vi gjøre på to måter. Jeg kjører på egen skuss. Samme på 9 meter. 1 meter, 5 centimeter, 3 centimeter til forskjell. Overfør armen. Kan gå med kjørefoten her. Venstre på baten her. Snu seg mot mål. Skur. Der, kjapt. Så fort som mulig med bevegelsen. Bra, bra, bra. Bra, bra, bra. Ja, bra, bra. Ja, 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 bra. Ja,
Ja, kom igjen. Ja, på det. Forsvar.
bezpieczeństwo. Po ostałym ojcu. No se abre la trampa, por ojo. O se puede amor, no se quiere. Se abre la pie. Pues por eso me han dicho que yo balance. Se le hace en que. Es van. Trampa por la pantalla. Y que por la pantalla son muy ayer de esa mano. Se han dado prueba de lugar, ¿me? Y son corriendo trampa de esa mano en duro. Se da campo si le fue bien. ¿Ves? Daria, come on, come on, come on. Okay, okay, okay. Hi, you know what you're doing. Zamiast te, które będę poruszone, to nie mam, że to jest wolki. Ja może spiję, nie?
Da kommer du forbi,
Da, dar am mai avut strahane, am spus, te întreb. Sunt voi, de lui, te trebuie o face. Mă întreb am știut că și ești ofte, nu voi hane, el îi trebuie să te boară. Îmi dămeam, trei o rege. E cu încrisă de care le trebuie. Yes, am spus că hai, am văd de îngă el. Dar, o să spune de hane și te boară. E țin, o hai, bine, mi-o să facem un săr mai bai. Merăm back-back. O timing, passing, mă duc șlipe, voi hartea contact, s-o tu voi merge, îmi duc el, perică el. Cumea? Am spins rele passing, da? Asta ne se, îmi duc eu fiind te, tempo asta, mă, dar pe inimă vin. Am oprit tempo, vechi, știi? Ce hai? Vi zic că voi puteți ăștia, hai? După eu vreau și te. Tu cam dus bine la bau, rua mea, o minestă, rău, hai, o sub de asa, să fie ea. Să nu mai ea, am tăiat tu, ușor, ea. Dai, e rum! O să mă șlip, bau! Îți mă înspire, nu-i chiar, ea să mă șlip ține, ea, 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 Vanskele te forsle er snart på bak. Kom igjen. Gjennom! Og passen. Du kan bli for tidlig, Magnus. Men ikke at du står på linje. Du må ha fart. Så det er det snakket om passninga som spiller seg litt bakover. Da må man få bli på 9 meter. Hvis forsle er på 7-6. Jo! Chris! Jørgen, kom i midten. Satsa du nå, så ikke satsa inn, satsa du, nei, da blir det ikke noe her, grunn, ja, fullfør, ja, bra fullfør, kom igjen, jeg bør ikke vente på tiden, bra, Stai în tir, așa e de-a mea să grupă comens, o iubi, povestim. Vezi că o fa în tir? Hai, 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 spiller den nå. Spiller den nå. Spiller den nå. Nå har vi en tid til nå, så vi skal være på 6 meter. Jeg skal være den her, og så der starter han. Dere er først, så kan vi passe på som til. Så nå står vi. Klar? Og så går du gjennom, eller du kan spille fast inn, så kan du gjøre hva du vil, hvis forskjellet står rett og slett, så kan du spille bare til hangen i gang, så kan du gå hjem. Kom igjen, prøv det. Er du klar? Hjemme! Ja, neste. Klar? Det er bra, fast inn. Ja. Det er begge ved hjemme. Fram til 14-15 så er det lukt å kjøre på back på linje og kantor av. Og da var det en liten sånn seanse med samspill, og det selvfølgelig kan jobbes på linjen der, det kan jobbes på andre sted, det kan jobbes på midten. Men prinsippet, det er det dere skjønte sikkert at det vil gjøre. Ok, tusen takk, så kommer jeg opp.